Jeg heter Øystein Augtsen. Jeg har i hele mitt liv vært opptatt av bryting. Først som aktiv på internasjonalt nivå, siden som landslagstrener, og til sist som president i Nordisk Bryteforbund, inkludert de baltiske stater. Jeg begynte med bryting fordi at brytelokaler var naboen vår, og det var en veldig attraktiv sport som en frisk guttunge. Det viste seg vel at jeg hadde litt talent, og jeg fikk annenpremie på første stevne jeg var med på. Resten av sesongen fikk jeg faktisk annenpremie, men hjemme så ville de at jeg helst skulle sparke fotball, så min mor sa til meg når jeg kom hjem med annenpremie, så du tappte igjen. Men jeg lot meg ikke knekke. Jeg gikk videre med brytinga og ble veldig fort akseptert som trener. Så jeg trente de voksne, og ingen hadde vunnet noe spesielt nasjonalt her i Porsgrunn før jeg i mitt første seniormesterskap vant kongepokalen. Det ble selvfølgelig starten på en litt mer internasjonal karriere, og på treningssamlinger så ble det også slik at landslagstreneren spurte om jeg kunne vise noe, så jeg ble liksom en slags hjelpetrener også på landslaget veldig tidlig. Jeg tenkte aldri på at jeg skulle fortsette med bryting neste år. Jeg hadde aldri noen avtale om noe. Men når jeg trente utøvere som var på vei mot olympiaden, så ble jeg veldig opptatt av at de ikke skulle få en skjebne som jeg fikk, og bli glemt fra hovedstaden. At de skulle få en rettferdig uttagning. Det fikk vi til, og da ble første OL som jeg var med på, ble da som trener, og det var i Seoul i 88. Det var Jon Rønningen som han heter, som vant gull den gangen, og det var veldig sensasjon i Norge. Da gikk det bare videre mot OL i Barcelona, og det var jo også en veldig spesiell situasjon, i og med at vi møtte en som heter Alfred Termercian i finalen. Og Termercian, han fikk et poeng. En del av brytingen foregår i noe som heter parterre, hvor en bryter blir dømt ned i benk. Dette skjedde med Rønningen helt på slutten av kampen, mens det bare var noen få sekunder igjen. Og det så helt håpløst ut at det skulle bli skåret poeng i det hele tatt på de få sekundene. Og helt overraskende så greide Jon Rønningen å få inn dette grepet som heter overrulling, men var tiden ute, var ryggen til motstanderen vendt mot matta før gongongen gikk? Det var spørsmålet. Så det ble helt stopp etter at kampen var avblåst, så greide de ikke å bestemme hvem som hadde vunnet kampen. Dommere ble tilkalt fram og tilbake igjen, og da skjedde det som nesten var utrolig, at seieren gikk til oss da. Jeg springer ut på matta og griper tak i Jon Rønningen, og så sier Jon Rønningen, ta det med ro, Øystein, det er ikke sikkert jeg har vunnet. Og da greier jeg faktisk å si, oppføre deg som de har vunnet. Jon Rønningen. Veldig mange sier at det gullet til Jon, der bør han sende en del av den gullmedaljen til deg. Jeg synes det er ganske ok å kunne si at jeg har vært trener uten kontrakt og aldri mottatt penger for det. Som akkreditert rundt 60 internasjonale mesterskap og deltatt i 6 OL, har det vært mange fine opplevelser og interessante reisemål. Jeg har nok vært i ca. 60 land. Jeg er gift, har 3 sønner og 6 barnebarn. Yrkeslivet mitt var som senioringeniør i Norsk Hydro. Nå for tiden er jeg mest opptatt av golf og tennis og familieliv.